President, det har vært en interessant debatt å lytte til, selv om den har inneholdt visse repetitive elementer for dem som husker 4 år tilbake. Og igjen er det grunn til å helle litt kaldt vann i blodet på republikanerne, som de selv har omtalt seg som i dag. Jeg tror vi skal minne hverandre om at det fellesskapet som en nasjon utgjør er noe langt mer enn det politiske fellesskapet. Og jeg synes jeg også hører en undertone av innforståthet i det politiske laug, med at det er altså det politiske Norge som er Norge. Jeg tror det blir en veldig snever betraktning. Et land er altså mer enn sine politiske institusjoner, men der det skal utøves makt, så skal det være politiske institusjoner under demokratisk kontroll. Men man glemmer av og til at det også er andre sektorer, andre samfunnsområder, som føler seg bedre representert gjennom et apolitisk statsoverhode, enn ved det som er alternativet, som vi egentlig ikke har hørt så fryktelig mye om, fordi det har kanskje ikke hatt den samme aktualitet. Men hva dette alternativet er til det vi kjenner som nettopp har dette bestandige stabiliserende i seg, også når det faktisk er avgjørende timer. Og dette landet kjenner også til at i sånne sammenhenger så har også Kong Håkon hatt symbolkraft utover det som allerede var avgjort politisk. Jeg tror man i denne sammenheng skal legge vekt på at et land også, en nasjon, består av kultur og kontinuitet og andre sammenbindingskrefter enn de politikerne kan representere. Vi har en felles historie som man neppe kan lovgi seg til eller bevilge seg til i ettertid. Vi deler en opprinnelsesmyte som nettopp utgjør en forestilling om hva Norge er, og her spiller jo kongehuset en helt sentral rolle, men den er ikke partipolitisk. Og derfor så kommer noen representanter til å blande sammen synlighet og makt, sånn som man tror, eller man inngir forestillingen om at den som er på toppen av oppmerksomhetspyramiden også er de som sitter med mest makt. Men da må man redegjøre for på hvilken måte det å ha et monarki har hindret den naturlige overgangen fra for eksempel kvinnelig til bare mannlig stemmerett til også utvide alle grupper. Det har ikke hatt noe med synet på monarki å gjøre, fordi monarkiet har fulgt med i tiden og vist sin egen begrensning. Hvis vi nå tenker oss at statsoverhodet skal kåres etter de uforutsigelige partipolitiske prosesser, så vil vi altså mer få et øyeblikksbilde av maktforholdene i det politiske liv, og vi vil ikke oppnå det som monarkiet har gitt oss hittil, nemlig sinnbildet på stabilitet, på samling over mulige skillelinjer i samfunnet. Ingen politisk valgt skikkelse vil altså ha den egenskapen til å nettopp la så mange føle seg representert som det kongehuset har klart og maktet. Og så skal jeg selvfølgelig også legge til, slik også republikanerne gjør, at det har ikke vært uvesentlig hvilke personer som har fylt disse rollene og som også har bidratt med klokskap i måten de har utfylt sine roller på. Til neste gang, for jeg regner med at hvis SV blir representert etter neste valg, så vil de igjen fremsette det samme forslaget. Men da vil jeg anbefale dem å se litt mer på hva som er alternativet til et monarki. Det er nemlig ikke president. Herr president. Det vil i så fall være en annen representant for den utøvende makt. Og det kunne da vært regjeringen selv, uten at vi måtte velge en president som overhode. Og så til slutt, lille hjertesukker president. De som har vært skarpest i dag, det er jo, og jeg vil også si litt akademiske i sin gjennomgang av argumenter. Det har vært interessant å høre på.
Men likevel, de som har hatt den skarpeste tonen er jo nettopp de representantene som ikke har klart å overbevise sine egne partier om visdommen i det de sier. Representanten Kristensen lot svepen svirpe over oss alle som ikke mener det samme som henne, men kan jo begynne med å skape et flertall i sitt eget parti, men jeg har ikke sett at Arbeiderpartiet har skrevet en overgang til republikken i sitt program. Kanskje begynne der. Det samme gjelder også representanten Rotevatn. Vi får se når partiene kommer. Det eneste partiet som vi så henseende opptrer ryddig og forutsigbart, det er jo SV i denne sammenheng, fordi de argumenterer slik de fremstiller seg overfor valgene, og sier, og det synes jeg er realt, det har man på partiprogrammet, det går man inn for, det søker man tilslutning for, og så ser jo den tilslutningen ut til at kongehuset vil overleve SV, kanskje Venstre også, det vet vi ikke. Og for øvrig, når man først går til angrep på anakronismen, så må jeg også gi et lite stikk til SV. De kaller seg jo sosialistiske navnet, det er i vår tid en fullstendig anakronisme, og hvis man tenker på hva de sosialistiske presidentene har representert av fremgang for menneskeheten, så skal man også se på det som en utslag av en anakronisme, men kanskje er dagen i dag for en viss anakronisme.